Vi vet! Nei, her tar vi film nå. Ja, hva har du gjort? Hvem er det som har flydd? Rolf. Har Rolf flydd fly? Ja. Var det gøy? Ja. Vent da, kom hit. Hva skal du fortelle mamma? Jeg har kjøpt iPod. Ja, men du sa, hva sa du i fly når vi var ferdig? Vi vil åka mer. Hva? Vi vil åka mer. Mm. Synes pappa det var gøy, ja? Ja. Men hva skjedde med pappa da? Det ble svett. Ja, det ble litt svett. Det ble, ja. Altså, hun fikk masse dråper på sin nese på, fordi hun ble så svett. Ja, men pappa ble litt kvalm. Det ble ikke du. Nei, men pappa. Ja, går.